God morgen, folkens. Klokken 11:50, og jeg sitter utenfor frisøren min og venter på timen min klokka 12. Fordi som dere ser i titelen, så skal jeg faktisk fjerne det røde håret. Jeg tror jeg klar for det. Altså, jeg trodde jeg skulle ha den fargen her i et år, i hvert fall. Men jeg savner å være lys, og jeg savner å ha en hårfarge som passer til klær. Dere med rødt hår, dere vet hva jeg mener. Så nå har jeg akkurat vært på den bunnprisen der. Som ligger på Solli, rett ved siden av Meraki Studio. Jeg har aldri møtt et surere personell. Jeg sier hei når jeg kommer til kassa. Han svarer meg ikke. Han spør ikke om kvittering, pose, ingenting. Så når jeg skal gå, ser han det. Så, Jeg bare, Og så jeg bestemte meg for å fjerne den røde fargen for en uke siden. La ut på story, og de svarte sånn, du er så fin, og savner det håret der. Bare, ja, men det burde vi få til fargen igjen snart. Og så sendte jeg melding til Malene, som er eier av Meraki. Og så sa jeg sånn, har du noe tid? Når passer det? Bare, i morgen klokka 12? Jeg bare sånn. De bryr seg så fælt om kundene da, og det synes jeg er dritviktig. Men nå går vi inn. Da var håret lilla. Greia nå er jo det at jeg egentlig ikke skulle ha så mørk lilla farge som det jeg har nå. Men litt mer den her typen, litt lysere over hele håret, var jo egentlig det som jeg tenkte at jeg hadde lyst på. Men så vet jeg jo at rødfarge er kjempevanskelig å få ut av håret. Men altså, fy faen, og flink han er. Dere vet jo det at forrige frisøren jeg var hos, vi brukte 10 måneder nesten på å få det røde ut av håret. Og han her fikk til en kald lilla farge. Går fra knallrødt hår til kald lilla farge på en dag. Grunnen til at det er mørkere her nå er fordi at den rødfargen som var her var litt vanskelig å fjerne. Så derfor så er det litt mørkere lilla på toppen, sånn at det drar det røde ut da. Om en stund, så, eller om 1 eller 2 måneder, så kommer det kommer jeg til å gjøre det lysere, men jeg er så utrolig positivt overrasket, fordi at lilla er på en måte aldri en farge jeg har tenkt veldig mye på, men fargen her er jo bare helt, jeg synes jeg er kleddende, synes ikke dere? Det er liksom ombre, altså jeg synes det er så fresh, og det som er med han frisøren her da, han er jo amerikansk, og har akkurat begynt hos Meraki, og han er på en måte litt den som skal ta ansvaret for sånne her type farger og sånn. Malene, altså eieren av Meraki, hun sa det at han var flink på farger, men jeg har gått gjennom Instagramen hans, og han er ikke bare flink, han er jo helt fantastisk. Og når jeg satt meg i stolen etter jeg hadde skylt ut og mye av det røde var borte, så forteller han meg at han har brukt, han har farget håret grønt, og så har det blitt liksom rosa grått. Det var jo det i sted som dere så. Og så sier hun ene frisøren sånn, det hadde ikke jeg tenkt på, og bla bla bla. Så det er sånn der, det er så sykt kult at han har begynt der, fordi at han er så, han bare kan, han kan farger da, og det synes jeg er så gøy. Så hvis du er en person som liker litt crazy farger, eller liker å på en måte ha dritflink med ombre, og han brukte børst og dro det ut, og han gjorde så masse spennende sånn, så anbefaler jeg virkelig å bestille en time hos han, fordi fy faen han er, sykt kul, veldig avslappet og rolig type, og jeg er jo så dårlig engelsk, så sitter jeg der, og jeg tror det jeg sa var liksom no, og yes, og sure, og sånn. Og det var så sykt pinlig, for det første gangen vi skulle gå til å skylle håret, så sier han sånn, will you follow me? Jeg bare, yeah, sure. Jeg trodde han møtte på Instagram, så jeg tar jo opp mobilen, sånn, han bare, så gjorde han sånn, jeg bare, ja, faen, vi skal til vasken, ok. Og så sier han sånn, når det var sist du farget håret, hørte jeg etter jeg svarte, fordi jeg trodde først, jeg trodde han sa sånn, ja, når farget du håret rødt, men så mente han når jeg farget det sist, og så sier jeg, juni. Jeg har ikke gått med knæsjt hår siden juni, jeg farget det i jula liksom. Jeg bare, wow, it's still bleeding red. Jeg bare, åja faen, men nå begynner det å bli for sent til at jeg sier for at jeg mente at, åja, det er jula, jeg trodde du mente første gang jeg farget hår, ikke sant? Så ble det bare lengre, og jeg kunne ikke si det på ny. Så gikk vi for det da. Jeg er dritfornøyd, og etter hvert så blir det kanskje extensions. Jeg er litt usikker, men Malene sier at vi må lande på en farge først, for så å på en måte farge extension og sånt da. Men vi får se. Jeg synes det er jævlig digg å gå uten, fordi at man blir så mye friere. Jeg kommer til å vlogge i morgen også. Skal opp på fotoshoot. Jeg kommer til å avslutte nå dagen i dag. Skal bare jobbe litt. Og så ses vi igjen i morgen. God morgen. Klokka er... Hva var det? God morgen. Jeg har ikke tics. Jeg vet ikke hva det var. Klokka er 10. Jeg skal møte en venninne/fotograf klokka 11. Litt dårlig tid.
prøver å finne ut av nå hva jeg skal ha på meg. Det kunne man jo funnet ut av kvelden før, liksom. Så det jeg må nå er egentlig bare å sminke meg veldig, veldig kjapt, og så løper vi. Det var faen meg on time, klokka er akkurat 11. Nei, vi skal ta bilder på Operahuset. Dere må følge Anette på Instagram. Hun tar masse... Hvor er du da? Der er du, ja. Det ble så mørkt. Hun tar masse kule bilder. Check her out. Og jeg skjønner litt golden hour da. Da har vi kommet oss på Olivia. Og det her er min favorittpizza på Olivia. Formaggio med sterk... hva er det for noe? Pepperoni eller noe sånt? Ja. Salami, ja. Nå har jeg sittet og overført, eller jeg har plukket ut de bildene jeg liker, og det var jo, vi tok 500 bilder eller noe, så det var jo noen bilder å gå gjennom da. Men det gikk, da kom maten fortere, så det var nært. Da har jeg kommet meg heimat. Jeg er så sykt mett. Sånn helt seriøst, så anbefaler jeg sykt den pizzaen jeg spiste på i sted. Det er egentlig en vegansk pizza. Men, nei, vegetariansk er den, unnskyld. Det er ost på. Men det er parmesan, og det er så sykt mye god ost på den. Men jeg har på en sånn pepperoni. Sånn sterk pepperoni-pølse. Så den komboen blir helt sykt digg. Nå så skal jeg rydde rommet, fordi det... ser ikke ut her da, for å si det sånn. Og så skal jeg sitte og jobbe litt med den vloggen her, og så skal jeg til Camilla i kveld faktisk, så det blir veldig, veldig hyggelig. Vi driver og snakker om at, herregud, vi møtes jo faen aldri. Vi er nesten nabo liksom, så det er jo kjemperart at ikke vi får til å bare fucking møtes liksom. Det skjer nå, men jeg må sove litt. Jeg blir veldig sliten av å gå ute mye og prate med folk også. Jeg har fått lønn i dag, så nå skal alle regninger betales, og en skattesmell skal betales. Jeg blir ferdig med skattesmellen nå, så det er helt nydelig. Skattesmell på over 100 000 er ikke så veldig deilig. Så den blir vi kvitt nå, så det er jo kjempegodt. Og den prosessen her har jeg lært mye av da, for å si det sånn. Så, ja. Gjør oppgaven din og vask, for faen. Nå er klokka 19.08. Jeg skulle egentlig til Camilla i dag, men vi valgte å utsette det til fredag. Egentlig bare fordi jeg trodde jeg skulle til henne, hun trodde hun skulle til meg. Jeg vil ut av huset på besøk, og hun hadde det rotete, så da ble det på fredag i stedet. Vi har sittet og sett på Sofie Lises verden, veldig hyggelig. Jeg er glad vi ikke krangler så jævlig mye. Jeg hater det grønne rasjonet, så jeg hadde ikke klart. Jeg hadde bare isolert meg helt på rommet. Isolert meg? Så nå så tenkte jeg egentlig at jeg skulle lage video. Hva skal du? På rommet og... kan du skru av det? Skal du på rommet? Jeg skal på rommet og kose meg. Talk det som du vil. Nei, jeg skal faktisk skrive manus. Kos meg med det. Good to know. Yeah. Du skal... lage video, tror jeg. Ja, men du gjør det nå. Skal du lage to videoer? Men lager ikke video nå, da. Jo, det gjør du. Ja. Det er så gøy, for jeg blir aldri vant til det håret her. Det er sånn, når jeg ser meg selv i speilet, så blir jeg sånn... Markus og Høstad, bare sånn... Ja, jeg ser på det. Altså bare, hvem er det jeg ser på det? Men jeg har fått så masse kule tilbakemeldinger på Instagram, og det er så gøy at dere gir meg bekreftelse på at dere synes det er... kult. Det blir jeg glad for. Formet er så slitt at jeg får ikke ut en strikk som jeg tvinnet to ganger rundt håret. Jeg gir opp.